Velkommen til denne leksjonen om kvantitativ uorganisk analyse. Til forskjell fra forrige leksjon så skal vi nå finne hvor mye vi har av et bestemt stoff. Og til det kan vi bruke tre forskjellige titreringer. Den første er en syrebase-titrering, som vi for eksempel kan bruke til å måle alkalinitet. Ellers så kan vi bruke en fellingstitrering. Sølvioner, når de binder med klor, vil danne et bunnfall. Da kan du for eksempel måle klorinnhold i en løsning. Og den siste metoden er komplekstitrering. EDTA det er en fireprotisk syre som binder med metallioner og danner farger. For å måle på en måte ekvivalenspunkt eller for å finne ut når vi har brukt opp all hydrogenkarbonat med syrebasetitrering, så bruker vi et pH-meter. For eksempel med hydrogenkarbonat så får du et pH-skifte rundt 4,5. Fellestitrering, der det er typisk sånn at etter du har felt alt stoffet du skal måle, så får du et sekundært bunnfall med en klar og tydelig farge, sånn som kaliumkromat. Og med komplekstitrering, så er det typisk at du har en farge som du skifter om til en ny farge når du har brukt opp kationen du skal analysere. Syrebasetitrering bruker vi for å teste alkalinitet, som er nyttig å vite for eksempel hvis vi skal finne ut hvor godt et vassdrag for eksempel tåler sur nedbør. Og det er fordi at hydrogenkarbonat det er en danner sånn naturlig buffersystem. Og hvis vi skal finne mengden hydrogenkarbonat i 100 ml prøve, så kan vi se for oss at hydrogenkarbonat binder med protonene fra saltsyren og danner karbondioksid og vann. Og mengden saltsyre brukt i denne eksperimentet det var 1,14 ml. Så mengden HCl brukt det var 1,14 ganger 10 minus 5 mol. Og det er også mengden hydrogenkarbonat siden de reagerer 1:1. Og alkaliniteten, da må vi ta hensyn til volum i prøven, som var 0,1 liter. Altså, vi må dele på 0,1 og få svaret i mol per liter. Men siden alkalinitet ved konvensjon oppgis i millimol per liter, så må vi regne ut det. Og svaret der er 0,114 millimol per liter. Nå skal jeg ikke ta eksempel på fellingstitrering, men jeg skal derimot ta et eksempel på kompleksdannelse. Og i denne oppgaven så skal vi analysere magnesiumkloridinnholdet i saltin, som er en sunn form for borsalt. Og det er fordi at den har mer sånn fysiologisk blanding av salttyper. Og vi har løst opp litt saltin i et begerglass med en indikator, Kalmagit. Og vi har et ammoniumklorid-ammoniak-buffersystem. Og det første som skjer her før vi starter titreringen, det er at alle indikatoren reagerer med litt av magnesiumet og danner magnesium-indikator-forbindelse. Og under titreringen så vil det skje to reaksjoner i to faser. Fase 1 det er at HY3, og det er altså EDTA, det må du bare vende deg til at vi kaller, i stedet for å skrive EDTA, så skriver vi H eller Y. Og HY det betyr at da har EDTA ett proton igjen. HY eller EDTA reagerer med magnesium og danner magnesium-EDTA-kompleks. Og vi får H+. Og dette skjer helt til alle magnesiumionene er brukt opp. Deretter kommer du til den andre fasen. Og du husker at helt her til å begynne med, så bandt indikatoren seg til magnesium. Da begynner EDTA-en å bruke av det. Så EDTA-en stjeler på en måte magnesiumene fra indikatoren. Og danner løs indikator. Og det som gjør at vi kan finne ut når all magnesium er brukt, er at magnesiumen bundet til indikatoren, den er vinrød farge, mens indikatoren alene er blå.
Og du må huske på at det er bare en liten del av magnesiumet som er bundet til indikatoren. Så dette fargeomskiftet skjer relativt fort i forhold til hvor mye totalmengde av magnesium. Så når vi får dette fargeomskiftet, så kan vi relativt nøyaktig si akkurat når magnesium blir brukt opp. Så mengden magnesium her, og da må jeg bare, vent litt, jeg må bare legge til her at mengden EDTA, eller HI3, den er også mengden Mg2+. Den er lik, mengden EDTA er lik 0,100 mol per liter ganger volumet brukte som var 15,4 milliliter er 1,4 ganger 10 minus 1,54 ganger 10 minus 4 mol. Nå kan du prøve deg på oppgave B og C på denne oppgaven. Så snakkes vi neste time. Se om du klarer kontrollspørsmålene. Vel møtt.